Litt høyere enn der, ja. Sånn. Sånn skal vi prøve det. Så er det jo viktig da, at Kristiansand ikke sluker de omliggende små distriktene. Og jeg har jo snakket med mange andre ungdommer som kan være litt redde for at nettopp det skjer. For meg har det vært utrolig viktig gjennom hele den diskusjonen å si at hvis, det er ikke sånn at de fire andre kommunene skal mangle å slå sammen med Kristiansand. Det er sånn at vi skal skape en helt ny kommune. Og i den nye kommunen så må vi ta vare på innbyggerne der de bor og gi gode tjenester. Og derfor har vi jo gitt noen garantier som er ganske viktige, som nettopp en stor kommune kan gi. Til skole og barnehav og ungdomstilbud på Finnsland og her, Foss og Engesland for eksempel, som er på mange måter i ytterkanten av den nye kommunen, samtidig som vi får kraft til å utvikle tjenestene også der de fleste bor i denne nye kommunen.